I denne kjerneforelesningen så skal jeg belyse en personlighetsteori som kalles trekkteori. Innholdsfortellelsen min den omhandler innledningen som jeg holder på med nå. Så skal jeg forklare begrepet personlighet. Deretter skal jeg belyse hva som kjennetegner trekkteori og fordype meg i en femfaktorsmodell, samt vise ulike eksempler og situasjoner. Alle mennesker har personlighetstrekk som er særskilte og relativt våre egenskaper, og som gjør en person forskjellig fra andre personer. De mange ulike personlighetstrekkene gir til sammen en beskrivelse av personligheten vår. Definisjonen av personlighet fra læreboken sier at personlighet får fram det spesifikke og karakteristiske mønster av tanker, følelser og atferd. Disse bestemmer den personlige væremåten hver enkelt har i sammenheng med omgivelsene. Lettere sagt kan vi si at personligheten er det som gjør at akkurat du er slik du er i møte med andre mennesker. For å være litt mer vitenskapelig, så kan vi ta utgangspunkt i noe vi kaller differensialpsykologi. Den omfatter teorier som fokuserer på hvordan og hvorfor mennesker er ulike. Trekkteori, som jeg skal belyse i denne kjerneforelesningen, tar sikte på å studere de ulike personlighetstrekkene som hvert enkelt menneske har, for å så komme frem til en omtrentlig beskrivelse av personligheten til en person, ved at man fanger opp de viktigste variasjonene i vedkommendes personlighet. Dette skal jeg komme tilbake til senere. For å komme frem til en omtrentlig beskrivelse av personligheten til en person, og sirkle inn de mest meningsfulle trekkkategorier, bruker teoretikere ofte noe som kalles faktoranalyse. Faktoranalyse er det blir brukt for å identifisere atferdsgrupper som har positiv eller negativ korrelasjon, altså samvariasjon med hverandre. Slike grupper av atferd reflekterer en grunnleggende dimensjon, eller trekk, som vi sier. Disse trekkene de skiller mennesker. Et eksempel på dette kan være at mennesker som er asosiale, de unngår fester, liker rolige aktiviteter og liker å være alene. Men til motsetning liker sosiale mennesker fester, spenning, men misliker soloaktiviteter, som for eksempel å lese en bok. Som jeg sa tidligere, så tar trekkteorier sikte på å studere de ulike personlighetstrekkene som hvert enkelt menneske har, for så å komme frem til en omtrentlig beskrivelse til en person. Trekkteoriene tar utgangspunkt i at det finnes en rekke forskjellige dimensjoner og skalaer. Ifølge trekkteoriene så må vi undersøke hvordan vedkommende scorer på et stort antall skalaer for å komme frem til en god beskrivelse av en persons personlighet. Man kan for eksempel undersøke hvor stor grad en person er emosjonell eller rasjonell, aktiv eller passiv, optimist eller pessimist, sosial, usosial og så videre. Trekkteori hevder altså at hvert menneske kjennetegnes av visse grunnleggende personlighetsdimensjoner som er styrende for andre sider ved personligheten. Enkelte trekk er gjennomgripende kjennetegn ved mennesket og kan brukes til å forklare flere sider med personligheten. Men det er sjelden at vi finner personlighetstrekk som er veldig gjennomgripende. Noen trekk de viser seg i bestemte situasjoner. Vennlighet og ærlighet er eksempler på slike personlighetstrekk som utløses i bestemte situasjoner, mens i andre situasjoner kommer mindre til uttrykk. En diskusjon blant trekkteoretikere som er sentral er om hvor mange personlighetstrekk vi har. Den aller mest kjente personlighetsteorien i dag kalles The Big Five, eller på norsk femfaktorsmodell. Denne modellen oppsummerer at mennesket i sin personlighet ved hjelp av fem grunnleggende personlighetstrekk. Ekstroversjon, åpenhet, medmenneskelighet, planmessighet og nevrotisisme. Den første faktoren er ekstroversjon, og sier noe om hvor mye en person har behov for kontakt med andre mennesker. Denne faktoren sier noe om kvantiteten eller mengder av sosial kontakt, uavhengig av hvilken kontakt det dreier seg om. Videre sier det noe om i hvor stor grad man foretrekker tempo og aktivitetsnivå. Om man er sosial og aktiv, er man ekstrovert, eller om man er stille og reservert, er man det vi kaller introvert. Ekstroverte personer kjennetegnes gjerne ved at de er livlige, aktive og kommunikative, og liker gjerne å delta i diskusjoner og bli kjent med nye mennesker og ta initiativ til å være leder. Introverte mennesker de kan beskrives som rolige, forsiktige og ettertenksomme, og ofte ikke et stort behov for spenning og trives heller ikke i store grupper. Det tar gjerne lengre tid for en introvert person å bli kjent med og stole på nye mennesker enn gjør for ekstroverte. Eksempler på forskjeller her kan være at en ekstrovert person gjerne står i sentrum for andres oppmerksomhet, mens en introvert person synes mye oppmerksomhet er ukomfortabelt og trekker seg unna. Et annet eksempel er at ekstroverte personer de gjerne foretrekker å mingle med andre folk på fester, mens introverte personer foretrekker rolige kvelder hjemme med noen få gode venner, eller alene med en bok. Vi kan likevel ikke dele mennesker klart inn i disse gruppene, da vårt behov for menneskelig kontakt kan variere avhengig av vår dagsform og humør. Den andre faktoren handler om åpenhet. Åpenhet handler om et mål som sier noe om hvor stort behov man har til å aktivt oppsøke og sette pris på en rekke opplevelser.
Dette handler om viljen til å utforske nye ting og tolerere de erfaringer man får ut av det. Vi har den ene enden som er mennesker som raskt tar til seg innovasjoner, er tilbøyelig til fantasi og elsker det som er spennende og uprøvd. I den andre enden så finner vi de som har en tendens til å foretrekke regler, systemer, altså det kjente, og de betrakter gjerne nye ting med skepsis. Her ser man tydelig at mennesker reagerer ulikt på nye ideer. Noen tiltrekkes av det nye og finner det interessant med nye innfallsvinkler og erfaringer. Andre slapper mer av med ting de er vant med og ser ikke det samme behovet for å stadig erstatte det gamle med nytt. Et eksempel som illustrerer forskjell her, det kan være at man skal feire en bursdag eller lignende ved å gå ut og spise på en restaurant. Da vil gjerne noen personer gå til en ny restaurant med eksotisk mat som de aldri har prøvd før, mens andre vil gå til den samme restauranten som de alltid går til og der de vet maten er god. Den tredje faktoren handler om å være medmenneskelig. Her tenker vi på en persons evne til å ville hjelpe og glede andre, og består av tendenser til å være snill, tillitsfull, varm og troverdig. Personer som har høy medmenneskelighet er positiv innstilt overfor andre mennesker, og er også godt likt av andre. Personer med lav menneskelighet indikerer at de har en egosentrisk og skeptisk holdning til medmennesker, og de har gjerne en konkurranseinnstilling framfor et samarbeid. Et enkelt eksempel som skiller hvilken stor grad et menneske er medmenneskelig, kan være så enkelt som at noen skal bestille en ferietur. Man kan si at det er et par som skal en uke på ferie, men den ene personen kan ikke få dra varme steder og liker seg best i kjølige byer. Den andre personen elsker varmestrøk. Den andre personen som skal bestille den reisen, kan være medmenneskelig ved å ta hensyn til denne personens behov, og sette denne personen over seg selv. Men den kan også være mindre medmenneskelig ved å kun tenke på seg selv ved å bestille denne ferieturen til et typisk varmt sydensted, og ikke bry seg om andres behov. Det er slike personer som dette som er opptatt på å få ting på sin måte. Den neste siste faktoren handler om planmessighet, og handler om hvor høy grad av orden, systematikk, selvdisciplin og pålitelighet en person har. Den sier noe om en person er pliktoppfyllet, opptatt av kontroll, og hvordan personen løser problemer. Mennesker med høy grad av planmessighet er gjerne disiplinerte, punktlige, pålitelige og elsker orden. Slike personer er ambisiøse og forberedt på å gi alt for å nå sitt mål. De kan også i enkelte tilfeller beskrives som på grensen til perfeksjonisme. Det finnes også mennesker som har et middels og balansert nivå av planmessighet, og vi sier at disse har funnet den gyllene middelvei mellom overdreven struktur og kaos. De har gjerne et område i livet sitt der de følger de regler som finnes, og et annet område hvor det finnes rom for å være fleksibel. Personer med lav grad av planmessighet kan fremstå som bekymringsløse og av og til også upålitelige. For mennesker som kjennetegner dette nivået, er det uviktig å nå mål, og deres liv går ofte i kaotiske baner. I motsetning til personer som har et høyt nivå av planmessighet, så har disse evnen til å betrakte livet med bekymringsløse øyne og ta dagen som den kommer. Den siste faktoren handler om nevrotisisme, som omhandler følelsesmessig stabilitet. Følelsesmessig stabilitet, det handler om hvordan vi håndterer våre følelser. For noen har som regel følelsene sine under kontroll, mens andre lar seg lettere styre av dem. Nevrotisisme, det beskriver emosjonell ustabilitet og tilbøyeligheten og stresset av vanskelige følelser. Mennesker som skårer høyt på denne faktoren er veldig følsomme, og vil i større grad føle psykologisk ubehag, og de har ofte irrasjonale ideer og oppfatninger om både seg selv og andre. Personer med høy grad av nevrotisisme har en tendens til å bekymre seg, er ofte usikre på seg selv, og er sårbar for kritikk. En som skårer lavt i denne faktoren vil fremstå som hardhudet og kontrollert. Kontrollerte personer har ofte en tendens til å holde hodet kaldt og beholde roen i vanskelige og stressfulle situasjoner. Mennesker som har lav verdi av nevrotisisme er emosjonelt stabile, rolige og balanserte. De som har en høy nevrotisisme har sterkt tendens til å ha en pessimistisk tankegang om seg selv, livet sitt og verden. Som et eksempel på dette så kan vi vise til for eksempel at en person faller i trappen i skoletorget, eller flører seg ut på en mer ekstrem måte. Da kan personer med lavere nevrotisisme beholde roen og bare lede vekk, mens personer med høy nevrotisisme blir superstresset og fokuserer veldig på hva personer rundt tenker om denne hendelsen, og tenker gjerne på denne hendelsen i en lang tidsperiode. Ja, disse trekkene jeg belyser nå, de kan endre seg etter hvert som vi utvikler oss, men forskningen har også vist at noen trekk er mer stabile enn andre. Et eksempel på et slik stabilt trekk kan være å se på hvor åpen eller lukket vi er i sosiale situasjoner. Som en konklusjon på denne kjerneforelesningen, så kan jeg fortelle at en trekkteori kan i større grad gi et nyansert bilde av en
personen for eksempel en typeteori kan, men likevel sier heller ikke en trekkteori en endelig og riktig forklaring på hvordan en person er. Vi har til vanlig en atferd som er betinget av en situasjon, og dermed vil det være vanskelig å bruke trekkteori for å forklare en persons personlighet i ulike situasjoner. En god beskrivelse av en trekkteori vil da være at en trekkteori setter opp en liste over trekk som beskriver personligheten, men tar ikke høyde for at vi oppfører oss forskjellig i forskjellige situasjoner. Da gjenstår det bare å si takk for meg, og håper selvfølgelig at du har lært noe nytt av denne skjermforelesningen.